kommer du. Vi må gå og legge oss igjen. Jeg har lyst til å holde rundt deg. Har du tatt medisiner? Nei, jeg vil ikke ta det. De sa det var viktig. De vil at vi skal holde kjeft. Sove mest mulig. Glemme alt sammen. Ja, kanskje ikke hadde vært så dumt å glemme. Vet du hvor mange jeg tok ut? To uker siden du kom igjen. To uker har vi snakket mer om døden enn livet. Vi har nesten ikke vært utenfor døra og bare handlet mat. Og du spiser jo nesten ikke heller. Jeg har telt. Det var nesten bare guttunge. Jeg var ikke en av dem, så var jeg mer enn 20. Så holdt de geværene sine. Men jeg var så jævlig hissig. Skjøt helt. Og skrek de verste skjellsordene du kan tenke deg. Men de var lett å treffe. Og sjefene deres rasket med seg det de kunne. Verdisaker. Kjørte oss til svære luksussuvene sine. Stopp! 12 stykker. Slutt! Vær så snill! Hvordan føles det å leve med en som har drept masse guttunger som ikke har gjort noe annet gærent enn... Jeg vet ikke. Jeg vet ingenting. Jeg vet ikke hva du har sett. Jeg vet ikke hva du har opplevd. Men det eneste jeg vet, det er at hvis du fortsetter sånn, så har du snart ingen å fortelle det til. Hva er du klager for? Var det du som ble drept? Er det ditt land som ble lagt i ruine? Er det ditt hjem som blir ransakt for våpen eller opprøret? Vil du ha meg likevel? Selvfølgelig vil jeg ha deg. Du er ikke noe monster. Jeg føler meg sånn. Hva skal den lille her føle at du er da? Det viser ikke så mye om det, men det har gått 4 måneder. Hva skal jeg gjøre? Elsker han. Finne tilbake til gleden. Ja. Men hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg jobbe med? Søker deg inn i politiet. Sånn som meg. Med din bakgrunn fra herren, så burde ikke det være noe problem. Ja, det er kanskje en mulighet.